Det er noe altså det er ved årsluttet, altså et eller annet i forbindelse med årsskiftet. Har du brukt Masterkortet ditt i Spania eller noe sånt? Ingenting der. Kun du sa bruk kort der. Vi brukte så det gule kortet eventuelt da. Men jeg tror ikke vi brukte det sist gang. Det er helt tatt. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg... Det er et eller annet i forbindelse med årsskiftet, i hvert fall. Kan det ha med de renten, ja? Nei, det ble godt. Jeg vet ikke. Nei, fordi... Ja, nei, jeg vet ikke. Kan vi bare sende noe da, mens vi har den? Bare spør hva det er. Jeg har aldri... Nei, jeg må logge meg inn på den der, fordi jeg tror ikke de har sånn e-post her på mobilen. Du må inn på iPaden i så fall.